Det er veldig vanlig i dag å se for seg en helt grunnleggende motsetning mellom tro og vitenskap og tro og kunnskap. Det å tro på noe er å mene noe uten begrunnelse og ofte nesten i strid med vitenskapen. Men dette er en av mange misforståelser om hva tro egentlig handler om og hvordan kristne har tenkt gjennom historien. Men siden det er sånn at man tenker at det er en grunnleggende motsetning, så faller man veldig fort for myter om at kirken har forfulgt vitenskapsmenn og andre som har prøvd å spre kunnskap og har kommet med nye vitenskapelige oppdagelser. Ja, denne påstanden om at man i middelalderen i kirken mente at jorden var flat, den er helt feil. Hvis man leser hva som helst fra middelalderen, Dantes guddommelige komedie, eller Thomas Aquinas sine skrifter, eller en norsk lærebok som heter Kongespeilet, som var ment for adelen, så ser man at der er det veldig tydelig at jorden er rund, som et eple blir presentert i Kongespeilet. Denne myten oppsto på 1800-tallet, da en amerikansk forfatter, som heter Washington Irving, skulle skrive en biografi om Columbus. Og så ville han da ha en litt mer sånn spennende scene i denne boken enn det som kildene ellers tillot. Så han fant på en debatt mellom Columbus og samtidens lærde menn, og hvor da kirkens menn så mente at jorden var flat, mens den modige sjømann Columbus mente den var rund og dermed kunne seile vestover for å oppdage India. Washington Irving var en fyr som ble lest av alle på 1800-tallet, og dette kom så inn i ulike andre publikasjoner, og kom så også inn i et stort og bredt anlagt verk om tro og vitenskap gjennom historien, skrevet av folk som var kritiske til kirken. Og så har det blitt en slags del av barnelærdommen vår, fordi det kom inn i lærebøker og så videre. Og så er det en festlig historie å fortelle om disse som var så redde for å falle utenfor kanten når de seilte langt med båt. Ja, vi må for all del kvitte oss med myten og vise at kristne faktisk kan tenke og har vært oppegående, og faktisk er det også i dag, og kan forholde oss seriøst til vitenskap og til Bibelen.